Gjør deg klar til den villeste Nerf Dart tag-utfordringen. Søk dekning og treff de andre før de treffer deg. Nerf Fury Fire treffer blink hver gang. Med den nye Nerf Dart tag Fury Fire er det du som vinner utfordringen. It's Nerf or nothing. Sjekk den nye Nerf Raider. Med plass til flere piler enn noen gang før. Lad og skyt. Og vær raskere enn noen av de andre. It's Nerf or nothing. Kjøp den nye og raske Nerf Raider nå.